Mitt navn er Selina Therese. Jeg kommer fra Hamar. Jeg er født i Gjøvik, bodde i Hjemsdal og bor nå i Oslo. I Oslo så går jeg på Bjørknes. Tar opp realfag på Bjørknes privatskole i Oslo og er 20 år gammel. Jeg er en veldig sprudlende person, veldig glad, veldig mye energi, positiv. Jeg er personlig kristen. Jesus og Gud betyr alt for livet mitt. De er viktige, er med meg hvor enn jeg går. De har gitt meg på en måte en kjærlighet til menneskene også, som jeg håper jeg kan få lov til å uttrykke her i huset. Jeg vet jo det at det fungerer på ingen måte å kaste Bibelen etter noen som ikke er kristne. Funker ikke med kors eller Bibel eller noen ting. Det eneste det står på er deg og hvordan du er blant mennesker. Som den personen jeg er, så kommer jeg til å ta del i konflikter. I hvert fall, jeg kommer til å prøve å nøytralisere konflikter. Jeg tror jeg kommer til å bli en spiller som på en måte, eller en del som kommer til å gjøre så folk har noen de kan gå til, noen de kan snakke med, noen de kan føle seg trygg på, da, uten å måtte på en måte frykte på noen som helst måte. Jeg har lyst til å være med på toppmodel, fordi selvfølgelig så har jeg lyst på en modellkarriere, uten tvil. Jeg har jo siden jeg var ung bare stått foran kamera, speil og bare vært tines linselus. Mine beste sider ved det å være modell er det at jeg har en veldig sterk personlighet. Jeg er fullt klar over hvem jeg er og hva jeg kan få til. Jeg skal vinne toppmodel 2013 ved å være meg selv 120%.